Hei og velkommen til Nora Twins. Jeg er Pia. Og jeg er Gro. Og i dag er første videoen i november-bloggserien vår. Den måneden her så skal vi prate en del. Ja. Vi har valgt å kalle denne bloggserien Nora Twins snakker om. Og så skal vi nå ha da fem forskjellige temaer hver, eller ett tema hver søndag, så det blir fem stykker. Der vi snakker om litt forskjellige ting. Vi har fått noen temaer fra dere, og andre har vi på en måte prøvd å komme opp med selv. Men det er ikke noe vi er fastsatte på. Vi er ikke, sånn at hvis dere har noe dere gjerne vil høre våres meninger om, eller noe sånt nå, legg igjen en kommentar. Yeah. Så har vi fire søndager igjen. Ja, som vi kan bytte ut. Yeah. Så legg igjen kommentarer om hva dere vil at vi skal prate om. Hvis det er noe dere gjerne vil høre mer om, så... Og det her er også videoer vi kan fortsette å lage innimellom, så er det noe dere vil høre om, så bare spør oss. Ja. I dag så skal vi snakke om ungdomsskole-drama. Ja. Det her er et forslag vi fikk fra dere når vi hadde en Snapchat Q&A. Jeg beklager, jeg husker ikke hvem av dere som spurte, men tusen takk for forslaget. Jeg synes vi skal begynne med å si det at vi skal være litt forsiktige nå med å sammenligne vår ungdomsskoletid med deres. Fordi jeg tror ting er mye mer dramatisk på ungdomsskolen i dag enn det det var når vi gikk der. Ja. Stort meg, det var nok drama når vi gikk der, som uheldigvis er 15 år siden. Herregud. Det slo meg litt hardt, føler jeg. Men samtidig så når vi gikk på ungdomsskolen, så var det mer det at ungdommene prøvde litt for hardt å være voksne. I dag tror jeg faktisk veldig mange på ungdomsskolen, dere blir voksne fortere, ja, for å være helt ærlig. Samtidig ikke. Vi holdt lenge på barndommen våres. Ja. Men det, så forskjellene er der, men vi kan jo snakke litt om det for det. Ja. Ungdomsskolen, du er i den der perfekte alderen der ting blir fryktelig dramatisk. Det er den tiden når hormonene setter inn, det er den tiden når følelsene fordobles. Bare du føler en liten ting, så er det dobbelt av det du ville følt når du begynner å nærme deg 30, for å si det sånn. Det er gutter, det er jenter, det er liksom veldig mye som spiller inn de årene du går på ungdomsskolen. Jeg tror det at du er i en periode i livet ditt hvor du virkelig begynner å tenke etter og virkelig begynner å føle etter hvem du egentlig er. Ja. Du begynner å finne ut hvordan person du er og hvordan person du har lyst til å være. Mm-hmm. Og for mange så er det veldig vanskelig og forvirrende og... Ja. Man prøver litt ut forskjellige ting, tror jeg. Ja, man prøver seg liksom ut som det, og så nei, det funker ikke. Hva skal jeg gjøre nå for å prøve noe annet? Sånn at man må på en måte, og det er helt greit å gjøre det, og det er helt greit å bruke masse tid på å finne ut hvem man egentlig er. Mange finner ikke det ut før de er gamle. Altså, vet vi egentlig hvem vi helt er? Altså, jeg er ganske sikker på det, men man vet jo aldri. Man blir aldri helt ferdig med å prøve å finne ut hvem man er, tror jeg. Nei. Jeg tror det at man alltid kommer til å lære nye ting om seg selv. Man kommer hele tiden til å finne ut at, ok, greit, jeg gjorde det her, men det her er ikke sånn jeg har lyst til å være. Nei. Du lærer så lenge du lever, ja. Men ungdomsskolen blir fort en sånn oppdagelsestid. Det viktigste er at du er komfortabel. Det viktigste er at du har det bra. At du er deg selv, og at, ja, du behandler andre sånn som du vil bli behandlet selv. Ja. Selv om det er en sånn ting som alle sier, og du liksom lever etter det, så er det faktisk veldig sant. Mm. At man skal ikke gjøre noe... Man skal tenke etter hva man gjør. Fordi at selv om man går på ungdomsskolen, så er ikke det en unnskyldning til å ikke respektere hverandre, eller til å være ondskapsfulle og slemme mot hverandre. Tenk etter, hvis jeg sier det her til den personen, hadde jeg selv blitt lei meg hvis jeg hadde fått høre det? Er svaret ja, så drit i å si det, rett og slett. Mm. Drit i å gjøre noe. Ikke gjør det. Men det er, altså, det er en forvirrende tid. Det er en tid hvor venner spiller veldig stor rolle. Ja, venner er veldig, veldig... Altså,
venner viktig hele livet, men på ungdomsskolen så venner veldig, veldig viktig. Men det også en tid der det kan fort bli mye småkrangling, krangling, drama, venner iblant. Det ikke alltid bare det går på kryss av venngjenger eller hva det nå måtte være. Det veldig ofte at det blir litt uenigheter, det litt sanne ting. Kanskje det en gutt som to liker samtidig, hvem vet? Det skjer. Det skjer med alle. Ja. Så jeg vet også det at man ofte kan føle veldig det at når man krangler med vennene sine, så kan ting føles veldig, veldig håpløst. Mm. Og jeg tror det at det forverrer bare situasjonen, fordi at plutselig så har du ikke de vennene du kanskje normalt går til når ting er som verst, da. Så plutselig så er det de du krangler med, og da er det vanskelig, og da blir man sånn, hvem skal jeg gå til nå? Der var jeg og Guro heldig, for vi hadde hverandre. Ja. Så på en måte, vi kranglet aldri liksom sånn at det varte over flere dager. For oss var det mer sånn søskenkrangling som går over en time etterpå, for at nå kjeder vi oss, så hva skal vi finne på, liksom? Og jeg må slutte å krangle med Guro, for at nå skal vi finne på noe. Så mens med veninner eller kamerater eller noe, hva det måtte være, så kan det fort vare. Ja. På en måte, når du går her fra skolen, så ser du dem ikke noe mer, så dere krangler fortsatt dagen etterpå, eller uka etterpå, for den saks skyld. Så jeg tror det at ja, altså, det kommer alltid til å være drama. Ja, men tenk etter, altså, hvis du krangler med en venninne eller en kompis, eller hva det nå enn måtte være, tenk etter, er det her virkelig verdt så mye styr? Er det her en så viktig sak at vi på en måte, at det er verdt å ikke prate med den personen? Sett dere heller ned, ta en time etter skolen og sett dere ned og prate om det. Altså, jeg tror det gjør ting mye lettere. Og jeg tror også det at det er sjelden det er krangling eller drama rundt ting som man ikke kan komme seg gjennom eller komme over. Man skal ikke gjøre det til en bagatell heller. Altså, vi vet ikke hva på en måte issuesene er, så selvfølgelig er det virkelig problemer og liksom sånne ting, så skal man ikke bare feire under teppet fordi at man skal ikke ha drama. Men det er, altså, vennene er veldig, veldig viktig. Og det er viktig å ta vare på vennene sine, og på en måte, hvis det her er mennesker som har vært det, så er det vennskap som skal vare livet ut. Og dere kommer til å være så glad for at dere overlevde og kom dere gjennom ungdomsåra når dere blir mer voksne og sitter da med fantastiske venner. En annen ting er jo også at er det mye drama, og du er veldig ukomfortabel med det, så ta den beslutningen, ta et skritt tilbake og trekk deg selv ut av den situasjonen. Ikke vær i en situasjon som du synes er ukomfortabel eller ubehagelig fordi at du tror du må det. Er det drama som ikke angår deg, eller som angår deg også, og du ikke er interessert, bare sett en strek, ta et skritt tilbake og si, vet du, det her orker jeg ikke å være med på, jeg orker ikke ordne opp i hva som helst, men bare ikke være redd for å si ifra at, vet du hva, det her gidder jeg faktisk ikke å være med på. Fordi at ungdomsskolen er, det er en vanskelig tid for mange. Mange har det kjempebra, og det er jo supert, men ungdomsskolen skal være en tid hvor du ler og har det morsomt sammen med venner. Det skal være en tid hvor du finner ut kanskje hva du har lyst til å gjøre på videregående, hva du har lyst til å gjøre resten av livet, hvis du er heldig og finner ut av det så tidlig. Sånn at har man ikke lyst og har man ikke tid til drama, så sett en strek for det, ta et skritt tilbake og bare tenk deg at, vet du hva, ikke sant? La det være drama, og tenk på deg selv, og tenk at jeg skal ha det bra, jeg orker ikke å stresse om det her, jeg. Så bare fjern deg selv fra situasjonen. Så tror jeg det at da går det over av seg selv også. Hvis ikke noen gidder å holde på med drama, så blir det jo ikke noe drama heller. Sånn at, ja, bare gjør det som føles riktig for deg. For da har du i hvert fall gjort det beste for deg selv. Ja. Hvis dere har noen spørsmål, så er det lov til å stille oss i kommentarene, eller på Instagram, eller på Snapchat, eller hva det nå måtte være. Så svarer vi mer enn gjerne. Husk å legge igjen en kommentar hvis dere har noen forslag til andre temaer dere har lyst til å høre oss prate om. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!